Det åpenbart at Frp med sitt representantforslag om skattefritak for arbeidsgiverbetalte behandlingsutgifter og treningskort mobiliserte til å finne alle motargumenter fra regjeringens side. Det synd at allergien mot private løsninger og nytenking kommer før ettertanken. Finansministeren og regjeringspartiene opptatt av, og der jeg enig, at skattesystemet ikke skal uthules. Men det jevnstilles med at systemet må være som det er. Der vi ikke enige. Det en grunnleggende asymmetri i vårt forhold til helse. Vi har fri behandling av og full lønn ved sykdom, men vi lever livet som vi vil. Det mitt valg, min helse, men næringslivets og samfunnets kostnad om det går galt. Selv for en rød-grønn regjering vil det heldigvis være utenkelig å innføre noe så nær en styring av folks privatliv når det gjelder aktivitet. Men det burde sette i gang noen tanker om hvordan arbeidsgiver og samfunn kan stimuleres og mobiliseres for å redusere kostnadene. Det helt i kjernen av diskusjonen om vi kan opprettholde vårt rause velferdssystem, at vi får kontroll med helseutfordringene. Det vel ingen overraskelse at Høyre støtter forslagsstillerne på at utgifter til arbeidsgiverbetalt helseforsikring og behandlingsutgifter skal fritas fra arbeidsgiveravgift og personbeskatning. Det et tydelig ideologisk skille her, og den rød-grønne regjeringen fjernet i budsjettet for 2006 det fritak Bondevik II-regjeringen innførte i budsjettet for 2003. Dagens regjering foretrekker åpenbart at køene vokser, sykefravær forlenges, og at den enkelte bedrift og arbeidstager mister muligheten til å påvirke sin situasjon. Men til tross for regjeringens motstand mot private helseforsikringer meldes det også i dag at salget av private helseforsikringer eksploderer. Økende køer og behandlingstid gir det som resultat. Selv i det inngrodde røde fylket Hedmark, som finansministeren og jeg kommer fra, har ikke et konsern som Moelven noen betenkeligheter med å gå offentlig ut med millionbesparelser grunnet helseforsikring av ansatte. Regjeringens politikk en straff for de arbeidsgivere som vil ta et ekstra ansvar for sine ansatte, og den en dobbeltstraff for den sykmeldte. Køene forlenges, og gjør man noe aktivt for å finne andre løsninger, får man tilleggsskatt. Trening og aktivitet et godt forebyggende tiltak. Arbeidslivet blir stadig mer stillesittende og mindre fysisk aktivitetskrevende. Nyere undersøkelser tyder på at kun 20% av befolkningen tilfredsstiller myndighetenes anbefalte minimum på 30 minutters daglig moderat aktivitet. Mange lever i dag et så inaktivt liv at man ikke utvikler eller opprettholder en fysisk kapasitet til å kunne tåle belastningen ved full jobb. Det gir seg utslag i sykefravær og mindre livskvalitet. Et eksempel fra virkeligheten. Min hjemkommune Åsnes, som også finansministeren kjenner godt, prydet for noen år siden toppen av en lite hyggelig statistikk. Norges feteste. Det medførte fokus fra kommunens side. Da de satte i gang et helseprosjekt i Åsnes, målet var gjennom faglig veiledning å trene seg til bedre kondisjon og en lettere hverdag. Resultatene var bemerkelsesverdige. Sykefraværet for gruppen gikk ifølge Østlendingen 1.12.09 ned fra 27,51% til 7,43% fra før prosjektet til etterpå. Det skulle være unødvendig å si at dette også bedret livskvaliteten for den enkelte. Det mye å vinne på å se dette med nye øyne. Finansministeren og regjeringspartiene har utelukkende fokus på at skattesystemet ikke skal uthules, og at det ikke skal skapes forskjeller mellom de som i arbeid i forhold til de som ikke det. Men hva med forskjellene mellom de som ansatt i bedrifter med egne treningsfasiliteter, instruktører og tilbud, og de uten? Hva med endrede trenings- og aktivitetsbehov og ønsker basert på samfunnsutvikling og kjønnsforskjeller? Det ser finansministeren og regjeringspartiene helt bort fra når de velger å tviholde på alt som det Jeg ser ikke dette som en lønnsdiskusjon. Det viktig å mobilisere bredt for å løse sykefraværs- og helseproblematikken. Da trengs nytenking, veiledning og kompetanse. Vi mener at problemstillingen fortjener en helhetlig gjennomgang. Jeg tar med dette opp de forslag Høyre med på.